Kom Kristina, kom igjen! Forover, Samuel! Forover med venstre! Kom igjen, blå! Dette er kanskje et publikum setter pris på det vi fikk se i ringen disse 4 ganger 2 minuttene. Og nok en gang så venter vi i spenning på hvem som stikker her med seier. Og vinneren får T-skjorte og mini-hansker fra arrangørklubben Drammen Bokseklubb. Med dommerstemmene 3-0 så vinner fra Grimstad Kristina Øynes. Tydelig glad her i sine saker ikke så bra gjennom turneringen. Desiree Karlsen. Gullmedalje nakken. Det tenker jeg smaker godt, og det smaker ikke mindre godt for Kristina Øynes med sølvmedalje. Hjertelig takk for topp innsats begge to.